Jeg jo programleder I ungdomsprogrammet Kollektivet som du ser på nå. Men det det jeg vil være for resten av livet? Ja, vet ikke helt. Kanskje egentlig jeg tilhører et helt annet sted I bransjen, burde jeg vært programleder for noe helt annet. Så I dag, eller rettere sagt I natt, skal jeg prøve å være programleder på Zonen. Hallo, hallo. Hei, Jakob. Bjørn. Hyggelig. Hei. Patrick. Jakob, hyggelig. Det her vi skal foregå. Nei, nå tenkte jeg at du skulle få avvikle en konkurranse. Ok. Så det som skjer nå at jeg trykker bare på en knapp, og så du live. Og du blir kastet ut I det. Ok. Det da sendes jeg til det hele det norske folk. Sendes du på TV2 Zebra og TV2 Bliss? TV2 Bliss. Det der jeg har fansene mine, faktisk. Det der du har fansene ja, mine. Ja, det en stor gruppe der. Bra ut. Ja, yes. Du klar? Åh, helvete. Skal vi se? Ja. Der du på. Tilbake til zonen, veldig hyggelig å være her. Jeg gjest I dag. Jeg heter Jakob. Jeg skal ta dere gjennom en skikkelig all-right konkurranse. Som jeg håper dere klarer å svare på. Jeg synes han var... Jakob var flink til... Han var ivrig. Det viktig å være ivrig da. Hva ser du? Send inn det du ser til konk pluss svar og navn, hvis du har navn. Og så kan vi fjerne en rute. Oi. Oi. Der det bare hvitt. Dette kan gå alle mulige veier. Han var jo flink til å hinte også. Det jeg kan gi et hint at det I hvert fall det en frukt. Ok, det var litt voldsomt hint, kanskje. Nei, det var bra, da. Det kan være en frukt, men det må ikke nødvendigvis være det. Ja, det var frukt. Det kunne godt være frukt eller ikke være frukt. Det også en sånn diffus greie, da. Skal vi se om vi har fått inn flere. Se. Hold kjeft. Slutt å være på TV. Vi vil ha Patrick tilbake. Linda, det ikke eple vi leter etter her. Det heller ikke pølse. Nå det bare en rute igjen. Og jeg må si at jeg tror, jeg aner hva dette kan være. Kan jeg nå avsløre hvem som var den aller første og flinkest? Det kan du gjøre. Det nemlig Anonym 3441. Elisabeth Andersson står det. Elisabeth Andersson. Eller det Andreasson? Sitter du og ser på nå, Elisabeth Andreasson? Jeg synes på mange måter at dette gikk veldig bra. Jeg føler jo at dette var en zonehøydare. Så, men ja, nå vil de sikkert at jeg skal bli med og jobbe I teamet, vet du. Men ja, få se.